Velkommen til podcastserien Teknologi av og for mennesker, laget av Oslo Business Forum og Atea. Vi har reist Norge rundt for å løfte frem de fremste eksemplene på digitalisering. Hvordan fikk de det til, og hva kan vi lære av dem? Velkommen til podcasten Teknologi av og for mennesker. Mitt navn er Christian Brostad. Denne gangen har vi også flyttet oss ut av podcaststudio, og i dag befinner vi oss på Hasle Linje, en bydel under utvikling, vil jeg påstå. Det bygges rundt oss. Vi sitter i bygget til bymiljøetaten, og med oss i dag så har vi Jørgen Flå, som er forretningsutvikler i Høg Eiendom, og så har vi Henrik Taubøl, som er advokat i Bar og driver PropTech Norway. Denne episoden skal handle om smarte bygg, og da er det kanskje naturlig å spørre om da, hva gjør et bygg smart? Skulle vi hørt med deg, Jørgen? Hva tenker du? Ja, det er et interessant spørsmål, og det var en av de første tingene som vi satt og diskuterte på kontoret når vi fikk dette prosjektet for oss. Hva gjør et bygg smart? Jeg tenker etter hvert at jeg har kommet opp med liksom konklusjonen for min egen del, at det er et bygg som utnytter ressurser effektivt, og som gjør noe med brukeropplevelsen, og så får en bedre brukeropplevelse for de som hver dag sitter i kontorbygget. Og så er det noe med det at det skal på en måte fjerne den dårlige friksjonen, typisk friksjoner mellom ting og mennesker, eller maskiner og mennesker, og så skal du skape mer av den gode friksjonen, som er liksom friksjonen mellom oss mennesker, som gjør at vi er kreative og får en bedre og bedre hverdag, egentlig. Jeg er enig i den oppsummeringen. Jeg tror det handler liksom om at før vi går inn i detaljene, at en del ting skjer automatisk i stedet for at det skjer manuelt, og at man opplever bygget som mer sømløst. Og jo mindre det ligger merke til bygget, som du snakker om, så jo smartere vil bygget være. Hvis jeg hadde vært en ansatt i et bygg hvor liksom arbeidsgiveren hadde et sånt smartbygg, da, hvordan ville jeg oppleve det? Hvordan hadde brukeropplevelsen? La oss si at vi står opp om morgenen og har kommet meg. Vi skal antageligvis ikke kjøre til liksom bygget lenger, da. Men jeg har tatt T-banen, da, og så går jeg ut og nærmer meg bygget. Hva skjer da? Ja, brukerne opplever det som, jeg vil tenke litt sånn, det vi ønsker at brukerne skal oppleve, er litt den opplevelsen du fikk første gang du satt deg inn i en Tesla. Det er noe helt nytt. Man har tenkt litt annerledes, og den er i større grad tilpasset dine ønsker og behov. Det er en stor skjerm, det er et sete som tilpasser seg der du ønsker å sitte, det er lys og lyd som tilpasser seg. Det er kanskje et bygg som har lest kalenderen og vet hvor du skal ha ditt første møte. Kanskje er kaffen klar og ferdig servert i møtet. Så all den dårlige friksjonen som du opplever og det som skaper dine pain points gjennom en dag er borte i et smart bygg som er tilpasset brukerne. Ja, og det er jo litt sånn, man kan jo snu det helt noe motsatt. Altså, jeg tenker at i fremtiden så vil du kanskje legge merke til bare hvis bygget ikke er smart. Altså, at dørene ikke åpnes når du dukker opp og kommer. Du må finne fram et adgangskort i stedet for at mobilen bare tar hånd om det, eller at heisen ikke kommer når du står ved den. Eller at toaletten er skittende fordi man ikke har ryddet ordentlig, for det er ikke noen sensorer som sier at dette burde tas hånd om. Så det er liksom å sammenligne med banktjenester i dag. Altså hvis noen hadde sagt nå som det er så inni at man kan bruke bank-ID med mobil, og så hadde plutselig en leverandør sagt at hos oss så har vi ikke all nyeste teknologi, du må finne fram den kodebrikken din og trykke den, og så kan du kjøpe tjenestene hos oss likevel. Så hadde du irritert over det nå, fordi du har blitt vant til den nye teknologien, og sånn tror jeg også det blir med smartbyggene i fremtiden. Da. Det blir fantastisk deilig da, å jobbe i et sånt sted hvor liksom alt bare flyter, en sånn flytsone, så du får fokusert på arbeidsoppgavene. Det ja. Må jo være deilig. Jeg vil jobbe sånn sted. Så bra. Ja. Så, men alt skal jo være smart nå. Og jeg tenkte, Henrik, at hvorfor er vi nå liksom en revolusjon, føles det sånn ut, at vi er i en revolusjon hvor alt skal være smart, og så byggende. Da. Hvorfor har vi kommet dit? Jeg tror det drives frem av veldig mange internasjonale trender, knyttet til særlig dette med delingsøkonomi og hvordan man utnytter rom på en mye bedre måte. Du tar de store
internasjonale leverandørene av coworking og fleksible kontorløsninger som har masse flere folk inn i bygget enn det som bygget i dag er rettlagt til, og har en åpnet for en mye mer fleksibel type bruk av bygg. Og for å kunne drive coworking space eller de store flexoffice-konseptene i dag, så må man ha teknologi, da må du ha apper som tracker, som styrer hvor folk, hva folk driver med. Du kan logge inn og styre hverdagen din via de. Det er en del ting med sensorteknologi også som gjør at man optimaliserer bruken av byggene, så jeg tror det drives veldig frem av at folk ønsker å bruke byggene på en annen måte også. Og hvis jeg får skyte inn en liten ting der, så mener jeg også at dette med bærekraft kommer veldig inn i forhold til det effekt eller rasjonell utnyttelse av ressursene våre. Ved sensorteknologi så kan du bruke ressursene mye mer effektivt enn det vi har gjort tidligere. Og vi ser alle disse plattformene med delingstjenester handler jo egentlig også om å utnytte både bilene og leilighetene og hotellene og kontorbyggene våre mye mer effektivt enn det vi har gjort frem til i dag. Og teknologi lar oss bruke ressursene mer effektivt. Og det tror jeg er et veldig godt poeng, som vi også prøvde å si til flere. Jeg har jobbet med dette PropTech Norge-initiativet vårt, og jeg har snakket med noen eldre i bransjen som sa at de var litt skuffet over oss yngre i bransjen, fordi vi var ikke så opptatt av miljøsertifisering og BREEAM og andre ting, opplevde de. Og da prøvde jeg å forklare at det som vi snakker om med teknologi og alt det der, det er jo bærekraft, ikke sant? Har du smart bygg som optimaliserer energiutnyttelse, så er jo det bærekraft incarnate. Det er jo det der. Og det er samme med veldig mange andre typer nye teknologier også. Utnytter du eiendommen din bedre? Typisk i dag så er 60% av alle kontorplasser i Europa tomme til enhver tid i arbeidstiden. Kunne du utnytte dette enorme sløseriet, både energi og rom, på en bedre måte, så er jo det en bærekraft som er det. Så jeg tror man må tenke litt nytt med knyttet til teknologi. Mm. Så det er liksom bra for ansatte, det er bra for miljøet. Det er også bra for utbyggerne, altså får dere leid ut til flere fordi at folk er ikke på jobb da. Du kan si med det siste tallet som Henrik nevnte der, at 60% av alle arbeidsplasser står tomme. Jeg tror tallet på det i Oslo er ca. 50, så det kan jo høres litt skummelt ut for en eiendomsaktør å begi seg ut på dette her. Hvis potensialet er da at egentlig vi har dobbelt så mye kontorareal som vi trenger her i denne byen. Men jeg tror det er viktig å på en måte ta dette med bærekraft innover seg. Jeg tror den aktøren eller det systemet som klarer å finne en måte å utnytte dette mer rasjonelt, så vil også det komme den aktøren til gode, og så har vi kanskje litt overkapasitet på arealer og kontorbygg. Men den aktøren som klarer å løse det på en god måte, tror jeg vil gå vinnende ut av dette. Det er fordeler både med bygging, altså det finnes smartere måter å bygge på, det som norske Imerso og andre driver med 3D-scanning av bygg under hele prosessen, så du får en digital tvilling, og du kan tracke alt som blir gjort feil hele tiden real-time i byggeprosessen. Det er jo et eksempel på en teknologi man kan bruke i under bygging, og så er det jo når du er ferdig og driver med altså arealutnyttelsen, du kan jo kartlegge mye bedre hvordan ting kan brukes, ha heatmap som viser hvor folk er og hvordan folk beveger seg i bygg, og jobbe med interiør og andre ting for å optimalisere hvordan bygget skal brukes. Og så er det jo med drift, ikke sant, at man har smartere tekniske anlegg da, som utbygger kan sette inn, som justerer seg selv etter all mulig data, ikke sant, vurderer bygget, hvordan temperatur skal justeres etter antall mennesker inn, ikke sant, det kan i stedet for at du som teknisk sjef stiller inn anlegget automatisk, nei, manuelt på grunn av hva du vet skal skje i bygget, så kan den for eksempel ha tilgang til kalenderen din, ikke sant? Og så kan du se at i dag er det et stort arrangement, ok, da må vi gjøre sånn og sånn med ventilasjon. Og du trenger ikke å sende mail til drift om at det er for varmt eller kaldt lenger, da. Så en driftstekniker med hånd på bryteren blir liksom ikke det man må lønne lenger, men at alle disse tjenestene kan liksom jobbe sammen. Da. Mm. Og så er det egentlig ikke bare å stappe teknologien i et bygg, åpne løsninger og så videre, hvis ikke de som jobber der endrer seg. Hva tenker du om det? Nei, det er en veldig viktig del av dette her, og jeg tror vi må være litt sånn kloke når vi skal lage disse smarte byggene. Vi ser jo litt hva som skjedde når vi gjorde telefonen vår smart for 10 år siden nå. Og vi har nå all verdens informasjon tilgjengelig med tastetrykk, men har vi egentlig blitt noe smartere å ha all denne informasjonen, eller er det blitt på en måte det at heller de store IT-gigantene utnytter det at vi er blitt produktet?
Så jeg tror det at vi må være såpass ærlige og ikke nødvendigvis si det at disse smarte byggene skal være så behagelige, men kanskje det heller skal utfordre oss på en måte som gjør at vi blir mer kreative og jobber på en annen måte. Vi mennesker er på en måte fra naturens side litt late kanskje og veldig vaneorienterte, og det å utfordre oss selv med at vi ikke skal gå den samme veien til jobben hver dag, sitte ved siden av den samme kollegaen hver dag, spise det samme til lunsj hver dag, men heller utfordre oss selv til å gjøre ting annerledes, som er kanskje det som er den store verdien fremover, kreativitet og skape den gode friksjonen mellom mennesker som jeg var inne på innledningsvis. Og Henrik, der har vel tradisjonelle virksomheter en del å lære av disse co-working space oppleggene da. Hvor man jobber på en helt annen måte. Ja, det ser man særlig i utlandet, at veldig mange av gårdeierne nå utvikler egne konsepter, eller at de samarbeider med disse store aktørene som har mye data og mye teknologi på dette området. Så det er definitivt noe de ønsker å jobbe med for å optimalisere spacet. Men det Jørgen sier, som er et veldig godt poeng som veldig få har fått med seg, er jo det at hvis folk bare kan velge hva de vil ha, så velger de det letteste vei til mål hele tiden, ikke sant? Og kanskje Smartbygg er sånn som Jørgen og de jobber med, og lage en hverdag hvor du måtte tvinges til å velge det valget som kanskje er best for deg selv da. Altså gå trappa i stedet for heisen, ikke sant? Gjøre litt sånne ting da. Det tror jeg er veldig god måte å tenke Smartbygg på, som ikke mange gjør. Er det mange som klorer seg til pulten sin og planta? Det er det. Vi har jo satt noen litt sånn konkrete prosjekter, eller konkrete funksjoner vi da for prosjektet vårt. Så vi jobber da blant annet med en overtidszone, som gjør det at vi skal ha mulighet for å tømme ut mennesker av etasjene når det blir for få mennesker. Vi har vel alle gått forbi et kontorbygg litt sånn sent på kvelden eller ettermiddagen eller i helgen, og vi ser at lyset står på i alle 10 etasjene, og så sitter det en og annen person på jobben i en enkelt etasje. Så det er en ting som vi ønsker å jobbe med, å få tømt ut etasjer og etablere såkalte overtidszoner, sånn at det er bare noen deler av bygget hvor du kan sitte og jobbe i helgene og utenfor normert arbeidstid. Og så jobber vi med effektiv plassering. Det er et litt sånn spennende prosjekt, så vi får se hvor langt vi kan dra den strikken. Men tanken er i hvert fall det at vi har nå teknologi som gjør at vi kan fylle bygget fra bunnen av. Vi har et bygg med, la oss si, 100 mennesker i hver etasje. Så når person nummer 101 kommer på jobb, så blir den satt i neste etasje, og så kan du fylle opp da suksessivt. Og da kan du da også få... Da funker ikke heisen. Da, da funker det, det er akkurat heisen. Det er heisteknologien som vi da bruker. Så når nummer 101 har dratt kortet sitt i heisen, så blir han satt i neste etasje. Og da kan vi også kjøre prosjekter på halv kapasitet. For eksempel på en fredag, så liker nordmenn å ta fri, i hvert fall etter lunsj. Så da er kanskje bare halve bygget i drift fra fredag. Og alle de ovale og lange helgene i fredag, så, nei, beklager, alle de lange og ovale helgene i mai, så er kanskje bare halve bygget fylt opp. Og da kan du spare enormt med ressurser på å ikke drifte de øvrige etasjene. Og dette henger jo selvfølgelig litt på da, dette selskapet som skal leie lokalene, og de som sitter der, at de er åpne for sånne løsninger, som helt klart er veldig mye mer bærekraftig enn som vi driver i dag, og som også utfordrer deg i forhold til den faste plassen som du gjerne vil klore deg fast i. Mm. Personvern oppi dette, det liksom lukter jo litt. det er sikkert helt greit, altså det er på stell, men man kan jo få en følelse av at hvis det blir et sånt scenario da, at du kommer deg inn, appen gjenkjenner deg, den vet hva du vil ha til enhver tid, styrer kalenderen, har tilgang til alt da. Hvordan tenker dere rundt personvernutfordringene? Det er klart noe vi som advokater har jobbet veldig mye med, og veldig mange av våre store klienter kommer til å si at vi har lyst til å lage et co-working space, og så har vi denne amerikanske appen for eksempel, koster veldig lite, vi kan laste den ned, og alle brukerne laster den ned, og så kan vi overvåke hvor de er, og så lurer de på hvordan dette er med personvern. Og det av spørsmålet er jo personopplysninger, altså opplysninger til enkeltpersoner er jo veldig strengt regulert, så det veldig, veldig mange gjør er jo, når du setter opp sensorer over hele bygget som kan tracke hvor folk beveger seg, og du kan egentlig følge den enkelte på mobilen, så løses dette med at man aggregerer data, og at man ikke kan identifisere personer. Da. De største i utlandet setter for eksempel opp varmesøkende kameraer i hele bygget, som viser varmestrømmet på hvor folk beveger seg og hvor de går, og da kan man se hvilke deler av bygget som brukes, og hva som ikke brukes til enhver tid, men det er umulig å identifisere enkeltpersoner. Og så er det jo spørsmålet da, ikke sant, hvis
en bruker har leid ett kontor som han bruker, ikke sant? Kan du da se at varmen er på hans kontor, så er det jo overveiende sannsynlig at det er den personen, og det er liksom sånne grensedragninger man kommer opp i iblant, men de store internasjonale har jo brukt dette for å liksom å ha mest mulig uidentifiserbar informasjon på det. Og det er jo også vært overraskende greit i de high-tech-byggene i utlandet. Altså, det blir jo litt sånn som Google som vet alt om det der, man har trykket accept all på alt som er, så går det jo greit, altså man får de fleste i praksis. Men så er jo hele spørsmålet, er det bra? Er det sånn det burde være? Jeg vet ikke, men det blir en slags informasjons-overflow for folk, at de synes det blir for vanskelig å ta stilling til ting. Men i bygg så er det jo løst av at du ikke kan identifisere enkeltpersoner, da, og det er jo det viktigste. Ja, vi er vel litt sånn på linje der, Henrik. Det er også muligheter på en måte å bruke den teknologien som er minst, altså har minst problemstilling knyttet til GDPR og personvern. Du kan på en måte tracke mobiltelefoner, men du kan også tracke CO2 eller varmesøkende frekvenser. Så det er det å bruke den teknologien som da på en måte gir minst problemstilling rundt GDPR. Men så er det også tilfeller som vi ser også, hvis du skal på en måte få best mulig utnyttelse av teknologien, så må du kanskje noen ganger bruke også tracking av mobiltelefoner, for eksempel. Vi ser at 25, det er vel et annet tall fra Oslo, at 25% av alle møteromsbookinger er no-shows, altså folk møter ikke opp til det møterommet de har booket. Og hvis du da ønsker å på en måte ta synderne, og de som alltid booker møterom uten å møte opp, så må du kanskje da ha muligheten til å vite hvem det er. Da slår vi av telefonen dem en time. Ja, eller de får ikke booket møterom neste gang. De skal ha det store rommet som de ikke møter opp til. Nudge dem på en måte. Og da er det et veldig viktig poeng også. Jeg skal ikke kjede dere med jussen bak dette, men altså, det er jo lov til å innhente personopplysninger. Du må bare ha samtykke. Det er som det som er. Så det er ikke noe sånn problem der, så utfordringen er mer praktisk, ikke sant? Du hele tiden endrer ting og bruk, så må du hele tiden ha nye samtykker, men det er jo ikke umulig å gjøre det, det bare er en annen og tyngre vei. Da. Ja, og så må du gjerne ha en god grunn til å gjøre det også. Du må vise at det er liksom forretningsmessig viktig for deg at du henter inn. Men jeg tror nok at det blir mer brukerne som setter stopp for dette. Vi har jo vært noen runder og sett på mye smarte bygg rundt omkring i Europa. Og klart, tracker du folk ned og sporer mobiltelefonen din og, så de vet hva slags kaffe du vil ha når du kommer til kaféen, så kanskje det egentlig ikke føles nødvendigvis positivt, så kanskje du ikke liker det. Så det at man opter ut og ikke vil være med i det community og den appen, tror jeg heller også blir styrt av den enkelte etter hvert. Dere snakker begge om liksom, å se til Europa. Altså. Hvor langt har Norge kommet på dette med smarte bygg kontra resten av Europa eller verden? Jeg har vært en del rundt på disse PropTech-konferansene, både i New York og rundt i Europa, og senest nå Helsinki forrige uke, og jeg synes Norden er veldig sterke når det kommer til teknologi. Altså, det man har i USA og Kina og andre ting er jo at de er veldig sterke på å skalere opp ting, og de har tilgang til mye mer kapital, og når det første ting funker så drar de det virkelig på, men teknologimessig så er jo veldig mye av det vi utvikler her i Norden helt på topp i verden, så det er veldig interessant. Og så er det jo hvem er som har kommet lengst til å implementere det? Det er vanskelig å si, men jeg tror Norden er veldig mange som er nysgjerrige på dette, og som tar i bruk ny teknologi. Hvem er det dere ser til, Jørgen? Nei, vi har jo vært mest i Europa og sett Amsterdam, vet vi at det er en del prosjekter, også en del teknologiselskaper som har kommet relativt langt på dette her, men vi har vel så langt ikke funnet på en måte noen smarte bygg som har mye sånn funksjonalitet som vi ønsker å kopiere. Så derfor så har vi fokusert på å egentlig utvikle vår egen funksjonalitet og noen ønsker fra vår side med hva slags funksjonalitet vi skal ha. Så det har vært et veldig sånn tech first, altså teknologi først, altså putte inn mye sensorer og mye teknologi, og så vet man kanskje ikke helt hva man skal bruke alle dataen til. Og så tenker man at det kanskje kommer litt etter hvert, men jeg tror det er viktig at man har noen klare mål hva du faktisk skal bruke den teknologien til før du fyller bygget med noen tusen sensorer. Vi har jo kommet så langt at vi må runde av litt, men jeg tenkte avslutningsvis, hvor tror dere liksom, dette med smarte bygg
går hen fremover? Starte, hvem vil starte? Jeg tror det går den, i den retningen at det blir mer og mer bruk av det, men det er også viktig å si at jeg ser jo ingen sånn helt revolusjonerende ting som kommer til å bare endre alle smartbygg på veldig kort tid. Altså dette er jo veldig mange små skritt som sammen virker på en sånn måte at det endrer liksom hvordan bygg blir brukt. Da. Jeg tror det blir en gradvis endring hele tiden, og etter hvert så tror jeg ikke det, man snakker om smartbygg. Jeg tror man, det er bygg, eller ikke smartbygg, holdt på å si, bygg man som irriterer deg, eller bygg som hvor alt føles naturlig. Så det er litt sånn... som miljø som er bare for en del år siden ting som liksom, skal man satse på miljø eller ikke. I dag 100% av bygg som bygges i dag satser jo på miljø og være bærekraftig miljømessig og i hvert fall opplever vi det sånn i markedet, og sammen med teknologi jeg tror det blir en given sånn på lang sikt, men det kommer til å gå et step by step i dette med smart bygg også, det tror jeg. Ja, jeg vel helt enig i den vurderingen der. Altså, jeg tror kanskje ikke vi kommer til å merke noen sånn veldig endring, men det er de små tingene som kommer. Adgangskortene forsvinner, og ting blir bedre tilrettelagt etter hvert, og så blir det kanskje ikke noen sånn revolusjon at plutselig endrer alt seg. Men det at vi får utnyttet ressursene våre bedre, som bærekraft handler mye om, og at det kommer for fullt inn i eiendomsbransjen og kontormarkedet, det er jeg helt overbevist om. Og så tror jeg vi må være veldig sånn bevisste på det at vi må bruke den teknologien for å bli smarte, at ikke vi skal la teknologien bruke oss. Igjen da tilbake til denne smarttelefonen når den ble smart. Nå sitter veldig mange og bruker mange timer hver dag med nesa ned i en skjerm. Så selv om smarte telefonen har gjort mye for oss, så har den også gjort mye skade. Så det må vi være litt sånn bevisste på også når vi skal lage fremtidens smarte bygg, at den må utfordre oss i stedet for å gjøre oss latere enn det vi er i dag. Veldig bra, Jørgen og Henrik. Tusen takk for at dere kunne komme, og tusen takk til deg som lyttet på. Du har nå lyttet til podcasten Teknologi av og for mennesker, laget av Atea og Oslo Business Forum. Følg oss i sosiale medier og på nettsiden vår atea.no/podcast. Vi setter utrolig stor pris på om du gir podcasten en vurdering i iTunes.